Takk, president. Jeg vil starte med å takke komiteen for et godt og konstruktivt samarbeid. Denne proposisjonen ble referert i Stortinget tirsdag i forrige uke, og det har vært stor vilje fra alle partier til å behandle den før sommeren, slik at vi kan unngå forsinkelser i utbyggingen av veipakke Harstad. Proposisjonen inneholder ikke bare veipakke Harstad, men også et tilleggselement, nemlig en overgangsordning for den rentekompensasjonsordningen for bompengelån, som er omtalt i proposisjon 97S, som vi behandlet i Stortinget på tirsdag. Det har gjort behandlingen noe mer krevende enn om det skulle være en ren bompengeproposisjon, siden det er jo reiser noen prinsipielle spørsmål. Komiteen har behandlet proposisjon 119S i sin helhet, inklusiv overgangsordninger, men er samtidig klar på at det må legges frem en sak om rentekompensasjonsordninger for Stortinget. Så til selve innholdet i veipakke Harstad, president. Arbeidet med utforming av et nytt transportsystem i Harstad ble iverksatt på grunn av de trafikale utfordringene på innfartsveien Riksvei 83. Det største delprosjektet er byggingen av en 1450 meter lang tunnel utenom sentrum for å avlaste sentrumsgaten og kommende gate i øvre bydel. I tillegg skal det gjennomføres forskjellige forbedringstiltak langs Riksvei 83. Tilrettelegging for mer og effektiv og sikker kollektivtransport, tryggere skolevei, etablering av parkeringsplasser for bil og sykkel ved endeholdeplassene og ca. 30 kilometer med nye fortau og gang- og sykkelveier. Pakken har et samlet kostnadsoverslag på 1,55 milliarder, hvorav 926 millioner er bompenger og det øvrige statlige, kommunale og fylkeskommunale midler. Sammenlignet med de lokalpolitiske vedtakene er den statlige andelen økt med 370 millioner inklusive merverdiavgift. President, regjeringen har lagt fram et forslag til bompengeinnkreving som baserer seg på 8 bomstasjoner med toveis innkreving i tråd med de lokalpolitiske vedtakene. Samtidig ber departementet om å få en fullmakt til å vurdere om det er mer hensiktsmessig å legge opp til enveis innkreving og dermed redusere kostnaden ved innkrevingen. I tillegg, president, ønsker departementet en fullmakt til å redusere bomtakstene basert på en lavere beregningsteknisk rente i henhold til den overgangsordningen som er beskrevet i proposisjonen. President, begge disse tilpasningene virker fornuftige, og jeg håper at det kan la seg realisere i samarbeid med lokale myndigheter, og i dette tilfellet Harstad kommune og Troms fylkeskommune. Departementet viser i proposisjon 97S, president, til en ordning med rentekompensasjon for bompengelån. Som en overgangsordning og frem til en permanent ordning er på plass, skal det for nye bompengeprosjekt, som vil inngå i de nye bompengeselskapene, kunne beregnes takster basert på en 10-års statsobligasjonsrente. Overgangsordningen vil gjelde nye prosjekt der innkrevingen ikke er igangsatt innen 20. juni 2014. Det finnes 13 slike prosjekt, president, som er aktuelle for overgangsordningen, og jeg regner med at flere allerede har merket seg den muligheten. President, formålet med å fravike Statens vegvesens beregningstekniske rente er at lokale myndigheter selv skal kunne vurdere om de vil benytte en lavere rente i beregning av bompengetakstene. En slik beregningsteknisk rente kan ikke settes lavere enn 10-års statsobligasjonsrente. Om lokale myndigheter ønsker å legge inn et risikopåslag i den beregningstekniske renta, vil det være opp til fylkeskommunen og kommunen, som også stiller garanti. President, denne ordningen reiser noen prinsipielle spørsmål som komiteen har hatt relativt liten tid til å vurdere. Et samlet komité vil derfor regjeringen legge frem en sak om selve rentekompensasjonsordningen, som vil danne grunnlaget for en bredere diskusjon om ordningen. Overgangsordningen som er beskrevet i denne proposisjonen, president, er etter undertegnedes oppfatning en god mulighet for å tilpasse bompengetakstene til en mer realistisk rente. Det gir større handlingsrom og mer fleksibilitet for lokale myndigheter, som i dag garanterer for bompengelånene, til å sette lavere takster. Lokalpolitiske hensyn blir dermed bedre ivaretatt i en slik ordning. President, jeg ser frem til det videre arbeidet med en bompengereform og en rentekompensasjonsordning for bompengelån. Og så er jeg veldig glad, president, for at vi i dag får vedtatt veipakke Harstad, slik at arbeidet med prosjektet kan starte uten forsinkelser.